Velkommen til Ålesund, det lille vi kan se av den i dag. Vår rundreise i kommunen starter her på Fjellstua. Kanskje vi skal høre med gjestene i byen hva opplevelse de har av kommunen vår. What do you think of the Ålesund summer? The summer? Today? Oh, this is hot, you know. This is hot. Oh, yeah, the temperature is good, but it's nice. Yeah. Where are all those fishing boats? Where are all the fishing boats? Oh, yeah, but you can see two of them over there. That's all. That's it. That's it. Yeah. Yeah, they're all out fishing, you know, catching all the fish. Catching all the fish. Yeah. No boats. No boats. Det er veldig rasjonabelt, men no boats. That's kind of disappointing. Hva skal vi egentlig ta oss til når vi er her i byen? Vi skal tilbringe to timer da, for det meste ut av Ålesund. Altså det er helt klart at det, først og fremst så må du på Fjellstua. Jeg pleier å si det at det, hvis du ikke har vært på Fjellstua, så har du faktisk ikke vært skikkelig i Ålesund. For den utsikten som du har fra Fjellstua, den har du ingen andre plasser. Hvis du skal se noe mer, så anbefaler jeg husa, Jugendstilsenteret, for eksempel. Men du vet, to timer i Ålesund, det er jo ingenting. Nei, det er ingenting. Da har jeg fått en lengre innføring i belgisk innenrikspolitikk. Og mens jeg fikk det, så lettet det opp. Litt greier vær, men vi skal fremdeles ta turen dit folk reiser når det er gråvær i Ålesund, nemlig på Moa. I dag har vi det som på godt ålesundsk kalles moavær, og her er det fullt på parkeringsplassen. Vi følger folkestrømmen inn, men hva i alle dager skal vi gjøre her? Hva er det egentlig man gjør på når man er på Moa hele dagen? Vi går på et litt butikker og sånn. Ja. Ja. Det er her dere tilbringer sommerferien, altså. Ja, når det er dårlig vær, så. Hvor lenge kan man være her uten å bli lei? Tre timer. Jeg skjønte egentlig aldri helt hva vi skulle her. Og det var ikke så mye å gjøre her heller, så vi drar og sjekker badetempen. På veien setter vi badelysten, kaller det selvfølgelig. På Volstadsberga skal vi måle badetemperatur. Kan ikke du fortelle hvem du er og hva dere driver på med her? Ja, jeg heter Odd Øye og representerer Aksla Vell. Og vi har satt oss som mål å rehabilitere hele Volstadsberga. Det vil si at vi skal ha opp igjen bølgebryteren som var i begge vikene. Badeflåter, stupebrett, badetrappe og stupetårn, og som toppen på kransekaka så blir det da toalett og omkledningshus med utedusjer. Viser det 12? Jeg ser 10,5 da, men... Nei, det er to streker, eller en strek i 2 grader. Da sier vi 11,5. Ja, ja. Jeg har noe lyst til å si 12. Ok. Da gjør vi som bytogsjåføren Jan Honningdal ba oss om. Vi går til byen og ser på hus. Her var det jo faktisk mange fine hus rundt omkring, bortsett fra det da. Men nå er jeg litt sulten, så da tror jeg vi skal gå og få oss en ålesundsk spesialitet. Hei! Hva er det en svinemøl med stoppet? Ja, det er ikke så bra. Det
Da runder vi av her fra Ålesund etter to timer som har gått alt for fort. Hva har vi lært? Vi har fått med oss vakre fjellstuer selvfølgelig. Vi har sett at byens badeplass skal oppgraderes. Og vi har lært at selv om det er måvær, så er det kanskje ikke nødvendig å tilbringe ferien under tak. Så har vi lært at det går an å få seg en matbit.